Hei, jeg heter Bernt Erik Haaland, også kjent som X-Plekta-X. I dag skal vi ta en tur til Fantoft og sjekke ut hvilke pokestops som finnes her, og hvilke gymmer som finnes her. Og ikke minst skal vi sjekke ut hvilke Pokémon vi kan fange her i dag. Bli med! Ser vi at det har allerede dukket opp tre Pokémon her. Vi kan begynne med en... Er det Nidoran, kanskje? Det er en Nidoran, ja. På 366. Skal vi tørre å bruke en vanlig Pokéball på den? Ja, jeg tar et hopp der, men det... Det var den. Da fikk vi, etter litt... noen forsøk. Og da kan jeg snakke litt om appraise-systemet som jeg bruker. På Team Mystic så er det noen stikker som jeg ser etter. Jeg ser etter stikkordet Wonder eller Exceed Expectation, da beholder jeg de. Da pleier de å kunne bli bra og ha bra potensiale. Kombinasjonen av de to ordene der gjør at jeg tror at de kan bli veldig bra. Så denne var ikke så bra, så den kaster jeg. Her må vi bare bryte inn og ta dette ordentlig. Det beste for Team Mystic er å få en Pokémon med følgende beskjed. Overall, your Pokémon is a wonder. What a breathtaking Pokémon. Da vil du få en Pokémon med en IV som ligger på mellom 82,2 og 100%. Nest beste er Overall, your Pokémon has certainly caught my attention. Da kan du få en Pokémon som ligger på mellom 66,7 og 80%. Og så det tre beste er Overall, your Pokémon is above average. Da får du en Pokémon mellom 51,1% og 64,4%. Det dårligste er Overall, your Pokémon is not likely to make much headway in battle. Da ligger den opp mellom 0 og 48,9%. Hvis vi ser på statistikken, så får du følgende beskjed hvis den er skikkelig, skikkelig god. Its stat exceed my calculations. It's incredible. Da har en av disse statistikkene på enten attack, defense eller hit points, en stat bonus på 15, som er det beste du kan få på en av disse. Nest beste er I am certainly impressed by its stats, I must say. Så da ligger den på enten 13 eller 14. Tre beste. Its stats are noticeably trending to the positive. Da ligger den på 8-12 et sted. Og det dårligste er Its stats are not out of the norm in my opinion. Da ligger den på mellom 0 og 7. Størrelse har ikke noe å si, så vidt vi vet. Er du i Team Instinct, så er det følgende beskjed du skal se etter for å få den beste. Overall, your Pokémon looks like it can really battle with the best of them. Da får du en IV mellom 82,2% og 100%. Nest beste her er Overall, your Pokémon is really strong. 66,7% til 80%. Og så er det Overall, your Pokémon is pretty decent. Mellom 51,1 og 64,4%. Og det dårligste her er Overall, your Pokémon has room for improvement as far as battling goes. Da er det mellom 0 og 48,9%. Når det gjelder statistikken på Instinct, så er det fire forskjellige beskjeder. Og det beste her er Its stats are the best I've ever seen. No doubt about it. Det er da 15 på statbonusen der. Og så er det Its stats are really strong, impressive. Det er mellom 13 og 14, altså 13 eller 14. Og så er det It's definitely got some good stats, definitely. Så det er bare mellom 8 og 12. Og så er det dårligste Its stats are all right, but kind of basic as far as I can see. Da ligger vi på mellom 0 og 7. Og så er det Team Valor. Og så er det Team Valor. Det beste her er Overall, your Pokémon simply amazes me. It can accomplish anything. Da ligger du på mellom 82,2 og 100% i IV. Overall, your Pokémon is a strong Pokémon. You should be proud. 67,7 og 80%. Tre beste. Overall, your Pokémon is a decent Pokémon. 51,1 og 64,4% i IV. Overall, your Pokémon may not be great in battle, but I still like it. 0 til 48,9%. Og den vil vi i hvert fall ikke ha. Statistikken her på attack, defense og hit points. I'm blown away by its stats. Wow. 15 på den. It's got excellent stats. How exciting. 13-14.
Bra. Its stats indicate that in battle, it'll get the job done. 8 to 12. Its stats don't point to greatness in battle. 0 to 7. Den vil ikke da. Uansett hva da Pokémon du har. Så det beste er å finne en kombinasjon av den beste praise på både statistikken og overall stat analysis. For da får du en skikkelig god Pokémon. Her har vi en Abra. Det er bra, for jeg trenger litt Abra-candy. Fikk vi den? Da får vi se om den er bra. Nei, det kan ikke bli spesielt bra den. Overføre den også. Så hva med Geoduden da? 101, den bør vi ta på vanlige. Det var en Beltrot her i sted, men den forsvant. Ok, da beveger vi oss oppover mot det nærmeste Pokestop. Vi kan ta en titt på Nearby trackeren, og det er ikke så mye spennende her akkurat nå. En Meowth kanskje er det mest spennende. Men vi vet jo at i generasjon 2, som kanskje kommer til uken, hvem vet, så kan vi få flere utviklinger av Bloom, så da trenger vi mer Oddish Candy. Der dukket Bellsprouten opp igjen. Vi tar et forsøk på den. Jeg kan fortelle at det er akkurat her jeg tok en av mine to snorlakser. Jeg skal vise deg senere hvor jeg tok den andre snorlaksen min. Kanskje ikke tilfeldig, kanskje tilfeldig. Men altså, rundt dette pokestoppet her, så tok jeg, skal vise hvilken snorlax det var. Det var, ja, det må ha vært en av disse to da. Helt hvilken av de to det var, det er jeg ikke helt sikker på. Men to snorlakser i dette området. Den ene tok jeg altså her. Den andre skal jeg vise hvilken pokestop den var i nærheten av. Nå går vi går litt nærmere pokestoppet før vi tar det. Så der var det også en Oddish som vi skal ta. Da er vi på det første pokestoppet som vi skal ta i dag, som er Stone Bench. Da snurrer vi. Hva får vi? Neida, det er bra. Det er streak til og med i dag, tredje dagen. Fikk en bra samling med forskjellige ting. Så på Nearby så er ikke det så mye gøy. Så da går vi videre til neste pokestopp. Det er dagens andre pokestopp. Hilltop Ruins. Behind Phantom Star, kjekke. Tre pokeballer. Helt greit. Sjekker vi om det kom noen nye ting opp. Det er det ikke. Så går vi videre. Og sånn, her dukket opp mye gøy. En Charmander. Ikke det heter? Charmander. Den er jo litt ekstra. 333, klarer vi å ta med en vanlig ball. Skal vi se. Jeg er spent på den. Det er ikke så ofte den dukker opp. Ja da. Så ser man var bra i tillegg da. Skal vi se. Var den bra? Ja, kan bli ok. Vi beholder den. Thank you.
Den försvann, den löp den. Kan ju ha varit en liten rast innan den försvann. Okej, ska vi se om vi är närmt nog till att gå in i gymmen. Det som är grejen här på Fantoft är att du måste finna den rätta positionen. Okej, den har level 5. Manglar 1000 XP. Den har en Gyarados på 2665. En Dragonair på 2714. Perion 2747. Og var Perion på 2813. Og en Raiden på 2831. Jeg tenker at vi kan klare å få den opp på... Klarer ikke vi å få den opp på en... 1000 XP da. Skal ikke vi klare det? Jeg tror vi skal klare det. At jeg ikke er kjempegod på dette her fighting gymmer og sånn da. Det er noe som må lære meg etter hvert å finne litt mer ut av hvordan jeg skal gjøre dette på en god måte. Der gikk Snorlaks ned. Nu har fick vi det till slut och jag har fått nog prestige upp på den gymmen till att lägga in en av mina. Ska vi se då måste vi finna ut vad som manglar här. Jag tror det manglar en här kan vi nog lägga in en Snorlax tänker jag. Då måste vi bara ta och fixa lite på den som jag brukte istället. Tar vi och fixar den tänker jag då. Sånn, og da er den klar til å legges inn her. Nydelig! Team Mystic litt sterkere her på Fantoft nå. Og ingen i nærheten, da går vi videre til neste. Då ska vi ta pokestopp nummer 3. Välkommen skylten. Tre nya pokeballer. Så går vi vidare. Och här på detta stället här var det jag fant den andra Snorlaxen som jag har. Den första kom i ett ägg. Och den här Snorlaxen här ligger nog på 23-25 i CP. Och har framledes lite mer detta för power up, men nu satt jag igen i en gym så nu kanske jag tar power up på den. Men altså to Snorlax har jeg funnet her på Fantoft. Så det kan jo være en idé å gå her og lete etter Snorlax. Men begge er betalt etter klokken 10 om kvelden. Da må jeg nevne det. Her er det såpass mye... Han er oppe i level 8, det kommer til å ta litt tid å battle og fighte oss opp her, så... Jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Du ser at det er en Alakazam på 1712. Det er en Snorlax på 2053. Enda en Snorlax på 2291. Vaperion på 2411. Arcanine på 2441. Og enda en Vaperion på 2538. Og en Dragonite på 2766. Og en Gyarados på 3226. Det blir for tidkrevende å gjøre alene. Så vi går videre til neste pokestopp.
tar vi dagens fjerde pokestopp, som er Jesu Kristi kirke. Fyller på litt, og går videre. Nå nærmer vi oss de to siste pokestoppene, litt nærmere må vi. Ser vi på Nørrebøy at det kommer masse på nytt opp på Nørrebøy, det er borte på Stortveit. Og da kan du se den andre episoden jeg har laget, egentlig som er den første, som omhandler på nytt neste på Stortveit. Denne Dragonauten her fant jeg akkurat her, 4. desember, sent en kveld jeg var ute og gikk. Så her er det kanskje et sted å få Dragonaut sent om kveld. Nå tar vi de to siste pokestoppene, kanskje vi klarer det herfra. To pokestopp på bybanestoppet på Fantoft. Spiral som ligger rett over der. Så da har vi klart de to. Det var de to siste i denne episoden. Så på turen på Fantoft så fant vi 4 Eevee, vi fant 2 Nidoran, 2 Bellsprout, 2 Pidgey og en som stakk av. Vi fant 1 Abra, 1 Geodude og 1 Oddish. Vi fant 1 Charmander, 1 Rattata og 1 Caterpie. Det sier vel ingenting om noe nest her. Eevee-ene var litt for spredt til å kunne si at det var noe Eevee-nest på Fantoft. Men i alle fall så var det mye forskjellig. Og sånn sett vært en tur. Har du vært på Fantoft og jaktet Pokémon? Hva har du funnet? Skriv gjerne i kommentarfeltet. I de to gymmene som var på Fantoft så var begge Team Mystic. Og spillerne som var der så var det en i level 38. Det er det høyeste jeg har sett i en gym på mine turer. Og det var It's a Wonder. Og så hadde vi på level 33 Arokales. Appi 1942 var i level 32. Han var i begge gymmene. Og så hadde du også Mr. Porco Rosso på level 32. Mollipappa på level 30 var også i begge gymmene. Savage Boy 69 420 var på level 30. Hans Leon 9999 level 29. Black Lily 76 level 27. Og så var det en med, som hadde et veldig merkelig navn. Jigt Nygauk, level 25. Og så var det A7 Helduck 1, 25, level 25 han også, eller hun. Og så det laveste vi kom over på denne turen var level 23, Warghouse 2000. Min erfaring er at det ofte er Team Mystic som dominerer på Fantoft, og det er jo bra for meg. Hvis du har noen spørsmål eller kommentarer til innholdet i denne videoen, legg gjerne ned i kommentarfeltet. Hvis du likte videoen, gi gjerne tommel opp og abonner på kanalen.